Hei alle sammen! Jeg har allerede laget en video om spørreord. Ikke sant? Hva, hvem, hvordan, hvorfor. Men jeg tenkte også å fortelle dere litt om spørsmål uten spørreord. Vi kan lage spørsmål selv om vi ikke har spørreord. Ok? Først tenkte jeg at jeg skal snakke litt om struktur i slike spørsmål. Da er strukturen som dette i enkle spørsmål. Verb, subjekt, objekt eller for eksempel adverb. Har han bil? Verb, subjekt og objekt bil. Og så kan vi putte inn ikke. Verb, subjekt, ikke og for eksempel objekt. Ser du ikke bussen? Ser du ikke bussen? Da er det verb, og så subjekt, det er da person. Og ikke, og så objektet. Du kan ikke si ser du bussen ikke? Det går ikke. Ser du ikke bussen? Ok. Og så, når vi gjør det litt mer komplisert, da har vi med modalverb. Kan, vil, skal, må, bør. Ikke sant? Modalverb, subjekt, verb og objekt eller adverb. Må vi svømme nå? Nå, det er ikke objekt, det er adverb, tidsadverb. Må vi svømme nå? Må vi svømme nå? Og her, kan Nina spille gitar? Hjelpeverb, subjekt, vanlig verb og objekt. Og så med ikke. Da har vi modalverb, ikke, subjekt, verb og adverb eller objekt eller hva. Skal ikke jeg jobbe i dag? Vi kan også bytte om. Vi kan si skal jeg ikke jobbe i dag? Så her disse to er fleksible. Skal ikke jeg jobbe i dag? Eller bytte. Skal jeg ikke jobbe i dag? Begge to er ok. Da er det noen enkle eksempler her. Bor han i Ålesund? Verb, subjekt og adverb. Kjøper du mat? Verb, subjekt, objekt. Spiser du ikke kjøtt? Verb, subjekt, ikke, objekt. Kan hun ikke snakke norsk? Eller kan ikke hun snakke norsk? Modalverb, subjekt, ikke, verb, objekt, eller modalverb, ikke, subjekt, verb, objekt. Ok, nå kan du selv prøve å lage noen spørsmål. Gjerne prøv med litt mer komplisert struktur, ikke sant, med modalverb og ikke. Nå kan du se om du klarer å lage riktige setninger. Vil du prøve på det? Da kan du skrive under her, og så korrigerer jeg dere hvis dere skriver feil, for å hjelpe dere. Ok? Har du forstått det jeg sier nå? Vil du ikke skrive litt? Jo, kom igjen da. Skriv litt grann. Ok? Ha det.